Hola amigos. Ja, nå har vi tatt oss en sykkeltur til badeplassen i Mérida, til Embalse, eller Proserpina. Det er her alle i Mérida drar og bader. Og spesielt i denne bukten her er det enormt mye badeliv om sommeren. Og her er det til og med overvåkning fra Røde Kors. Den hytta midt på huset der, det huset midt på bildet der, mener jeg. Der har de observasjonshytte, eller observasjonspost, for å se hvis noe går galt med de som bader. Å, nå er det så mye lys her at jeg ser jo knappast noen ting, men ja, der var vi. Det er ikke så lett å operere iPhone når det er så mye lys.